Jeg vil, I dag så vil jeg først og fremst si, ja, først og fremst er jeg veldig glad for at det så stort frammøte. Det et av de merkelige paradoksene når det gjelder antikken I Norge, og det at alle folk sier til meg at det en stor interesse for antikken blant allmennheten. Og det ser jeg for så vidt også I studentantallet som jeg har på universitetet. Men samtidig så det jo da et merkelig paradoks at vi blir færre og færre, vi som jobber med antikken på universitetet. Denne våren så går min ene kollega som jobber med antikken av med pensjon, og da det meget mulig at jeg blir den eneste igjen på Universitetet I Oslo som driver med antikkens historie og arkeologi. Så det en litt snodig side ved det, men det hyggelig å se så mange her I dag. Jeg tror vel at mye av det jeg kommer til å si I løpet av disse 8 gangene, det å forsøke å vise hvilken samfunnsrelevans som antikken har. Samfunnsrelevans jo et veldig populært ord, og det det vi bestandig blir møtt med når det gjelder nedskjæringer, for eksempel. Og antikken blir ofte sett på som veldig lite samfunnsrelevant. Men jeg håper I løpet av disse 8 gangene at man skal kunne se at antikken faktisk har en viss samfunnsrelevans. I Norge den klassiske tradisjonen relativt svak, får vi vel si. Dette det mange grunner til, men vi finner nedslag av det ganske tidlig. Og vi finner det også I litteraturen. Og en klassiker, eller vil si blant klassikere, relativt beryktet bok, nemlig Kiellands gift, så står det som følger. Hva skal det nå være godt for at dere leser og leser om disse grekerne, spurte fru Løvdal. Jeg ikke vet jeg hvorledes det var I gamle dager da de lå foran Troja. Men det har jeg da mange gang hørt skipperne hjemme hos far si at hvor I verden de for, så var grekerne det falskeste pakk som til Akkurat som vi ikke hadde like så gode kjemper I gamle dager, og bedre til. Hvor Snorre? Det en relativt vanlig holdning I norsk sammenheng, at det ingen grunn til å gå til fremmede strøk, for vi har like gode helter hjemme. Og der skiller vi oss faktisk ganske kraftig fra også vår naboland. For mens Danmark har sin Bertel Thorvaldsen, som jo en av sin tids mest kjente skulptører, og som lagde skulpturer hvor det antikke skinner jo så til de grader tydelig fram, at man jo nærmest ville kalle det I dag en pastisj, eller skal vi si et eller annet kitsch nærmest. Ja, hva har vi egentlig I Norge, eller hva det norske malere, diktere og så videre tar sin inspirasjon fra? Jo, oftere det faktisk noe sånn som for eksempel Hans Dahl ble kjent for, Pike I fjordlandskap, det ser ut som en reklame for Synnøve Finden, men det var faktisk en meget populær maler I sin samtid, Wilhelm II blant annet, kjøpte mange verk av Hans Dahl. Nordmenn reiser ikke til hovedsteder, eller går I museum, eller går på konsert når de skal bli inspirert. De reiser på hytta, eller går I skogen. Det en litt sånn allmenn ting. Men hva så med, kan vi lære av historien? Og det gjelder jo for så vidt generelt, men det gjelder også, kan vi lære av den antikke historien? Ja, det en ganske utbredt oppfatning at man kan det. Det brukes ofte som et argument for å lære historie, at vi må lære, altså for å lese historie, at man kan lære av den. Nå det mange måter å lære av historien på, og oftest så tenker man seg liksom at man kan så å si lete gjennom historiens skattkiste, og så kan man finne et eller annet som passer. Når det gjelder antikken, så kunne man jo da for eksempel gjerne tenke seg at man tok for seg demokrati I Aten. En gang I året så møttes atenerne, og så bestemte de seg for om de skulle avholde avstemning, om de skulle utvise den ateneren som de mente var mest farlig for kollektivet. Det dette som man kalte ostrakisme, og det rammet for eksempel Themistocles, en av de store atenske statsmenn I begynnelsen av 400-tallet. Og han har vi til og med skal vi si, stemmesedlene bevart, hvor man stemte han ut av landet I 10 års landflyktighet. Og skulle man ta liksom dette med å lære direkte av historien, sånn sett, vel, ok, så kunne vi kanskje tenkt oss at denne personen var en man kunne gjøre med samme måte. Nå det ikke slik jeg tror det fornuftig å bruke historien. Det som jeg tror fornuftig, og som jeg håper vil skinne igjennom I det jeg kommer til å si, det at hvis vi, for å bruke dette eksempelet, hvis vi ser på antikken Hellas, det antikke greske demokrati for eksempel,
hvis vi ser på hva som er bakgrunnen for det, hvorfor kom de med et forslag som ostrakisme? Hvorfor i det hele tatt fant de på den ideen med å landsforvise noen de mente var farlige for kollektivet? Ja, da går vi inn i årsakene til hvorfor de fant på slike ting, og det bidrar til refleksjon, og det kan også bidra til faktisk at man kommer på nye ideer. Dette er en måte å lære av historien på, hvor jeg tror antikken er ganske full av forbilder. Og så er selvfølgelig spørsmålet, er da antikkens samfunn interessante anno 2013? Ja, altså vi har for det første, mye av vårt politiske vokabular er gresk eller latin. Og her har jeg holdt meg til en linje, fordi jeg skal ha andre ting under, men jeg kunne godt ha fortsatt nedover hele siden, for veldig mye, som dere alle vet, er gresk eller latin. Altså vi, det er rett og slett derfra vi har mye av begrepene våre om politikk og samfunn. Og det er et interessant faktum de siste årene at vi har jo fått et fenomen som heter tenketanker, altså organisasjoner som skal på en måte komme med gode forslag, ikke sant, innenfor samfunnsdebatten. Og hva heter disse her? Jo, de heter Civita, Respublica, Arena, De Facto, akkurat som disse da latinske begrepene på en måte skal gi litt legitimitet til hva de holder på med, eller i hvert fall gi et inntrykk at dette er en akademisk virksomhet, noe som har på en måte en tyngde og vekt i seg selv. Og selvfølgelig så har vi rundt oss på alle kanter, også i den bygningen vi står i, så har vi alle mulige henvisninger til antikken. Vi lever i det, og vi tenker oftest ikke over det antageligvis engang. Men rett borti hogget her er jo den bygningen her for eksempel, med sine ioniske søyler i front og rytterstatuen foran. Begge deler motiver som åpenbart er hentet fra den antikke arven. Og det er nettopp gjort for å skape et bilde av makt, øvrighet, autoritet. Og til og med i enklere bygninger, sånn som Val skole på Tøyen for eksempel, som er en, ja, vel 100 år gammel. Ja, også her så ser man faktisk sitatene fra antikkens arkitektur, det ioniske tannsnittet for eksempel, oppe i tegl her, ikke så veldig dominerende, men dog allikevel det er der, uten at man kanskje tenker over det så ofte. Eller selvfølgelig Soria Moria, kulturslottet på østkanten. Når man skulle lage noe slikt for arbeiderklassen, ja, så måtte det selvfølgelig ha noen antikke referanser som søylen i front. Så med andre ord, vi har dette med oss, uansett hvor bevisst vi er eller ikke på det, så er det der. Hvor kommer nå egentlig dette da fra? Jo, selvfølgelig kommer det jo i utgangspunktet selvfølgelig fra antikken, men det er jo blitt formidlet videre. Og hvis vi skal peke på en periode som har vært særlig viktig når vi tenker på dagens politiske virkelighet og antikken, ja, da kommer vi til opplysningstiden på 1700-tallet. Opplysningstiden markerer seg blant annet ved en form for frigjøring fra dogmer og kirker i middelalderen. Man tar avstand fra middelalderen, og man vil tilbake til et annet forbilde, og det er selvfølgelig da den førkristne antikken. Da hadde man en rasjonell tanke som ikke var styrt av kirke og kirkelige myndigheter, og tanken var fri, trodde man i hvert fall. Og derfor så skapte man, eller sånn som David for eksempel, malerier som Sokrates død, ikke sant? Hvor Sokrates fremstilles som rasjonalitetens martyr. Og under den franske revolusjonen var det noen som trakk dette her helt ut, for å si det sånn, hvor man forsøkte å etablere rett og slett en egen kult, nemlig kulten til fornuften, eller fête de la raison, hvor man rett og slett forsøkte å erstatte kristendommen med en kult som var rettet mot fornuften, og den var selvfølgelig bygget opp etter antikke forbilder, som en gudinne som Minerva, Athena, eller for den saks skyld gudinnen Roma, som her står og mottar opplysningstidens hyllest. Revolusjonen i Frankrike var ikke det eneste for all del. Hvis vi går til den amerikanske frigjøringen for eksempel, så skinner akkurat de samme tankene igjennom. I den amerikanske Declaration of Independence fra 1776 så står det jo i disse veldig kjente ordene: "We hold that these truths to be self-evident, that all men are created equal, that they are endowed by their creator with certain unalienable rights, that among these are life, liberty and the pursuit of happiness. That to secure these rights, governments are instituted among men, deriving their just powers from the consent of the governed." Altså, politikk og styre er avhengig av hele kollektivets medvirkning. De må være med, og dette er direkte tatt fra sånn som man mente at den romerske republikken fungerte.
Og for den som først og fremst skrev denne Declaration of Independence, nemlig Thomas Jefferson, Amerikas første utenriksminister og tredje president, for han var det sikkert veldig naturlig å gå inn i denne rollen. Han var selvfølgelig en belest mann, han kjente sin, hadde sine antikkunnskaper, men ikke bare det, han levde jo nærmest som en romersk senator på sitt slavedrevne gods Monticello i Virginia, hvor han hadde mer enn 600 slaver under seg. Med andre ord, forbindelsen var nær. Og det er jo derfor også selvfølgelig at i amerikansk virkelighet, ja, så er det hele tiden disse referansene til antikken. Capitol Hill har selvfølgelig sitt motsvar i Kapitol i Roma, og det er ikke nok så overbygd i senere tid at jeg tok et bilde fra den siste utgaven av den romerske senatsbygningen som ligger ved foten av Kapitol, men det er jo likevel åpenbart hvor inspirasjonen kommer fra til Capitol Hill. Og den amerikanske ørnen, den har ikke så i utgangspunktet så mye med dyrelivet i USA å gjøre, som den har med at ørnen var flittig brukt i romersk propaganda, for eksempel på romerske felttegn som man ser på Trajan, et relief fra Trajans tid her under, helt i toppen. Så med andre ord, det har vært formidlere av antikken siden. Men hva så med opprinnelsen? Var det slik at finnes den rasjonaliteten som opplysningstiden var så opptatt av i antikken? Ja da, i aller høyeste grad fantes den. Og jeg har tatt et par eksempler. Det ene, det er som religion. Og det har jeg tatt nettopp fordi at i vårt eget samfunn, i vår egen verden, er det noe man ikke fleiper med, hadde nær sagt, eller i hvert fall et sted hvor man må trå litt forsiktig, ja, så er det religion. Hvordan forholder så grekerne seg til dette her, i dette tilfellet Platon? Jo, i dialogen Evtyfron så ser vi hvordan man behandler grunnleggende spørsmål i religion i debatt. Dette er som sagt en dialog mellom Sokrates og den meget gudfryktige personen Evtyfron, og Sokrates på vanlig vis spør: «Hva mener du det guddommelige eller hellige er? Sa du ikke at det er en form for offerets og bønnens vitenskap?» «Jo, og offring er å gi gaver til gudene, og be er å be dem om noe. Akkurat slik er det. Da er det guddommelige og hellige, altså gi og få, satt i system. Da har du forstått akkurat det jeg mente, Sokrates. Ja, jeg er jo så ivrig etter å få del i din visdom, så ingenting du har sagt har gått forbi meg. Men si meg, hva er det da å tjene gudene? Er det altså å spørre dem om ting og gi dem ting?» «Ja, vil det ikke da være riktig å be dem om noe som vi har bruk for?» «Jo, selvfølgelig, hva ellers?» «Og den riktige måten å gi på vil være å gi dem noe de trenger, for det er jo bare tull å gi noe som de ikke trenger.» «Du har rett. Så religion er med andre ord en byttehandel mellom guder og mennesker.» «Ja, sier jeg, det flyr fra en form for byttehandel hvis du vil sette det navnet på det, og da har han selvfølgelig gått i fella, ikke sant?» «Og da sier Sokrates, men si meg, hva slags fordeler har gudene av de gavene de får fra oss? For alle vet jo hva de gir oss, siden vi ikke har noe godt som ikke kommer fra dem. Men hvilken fordel har de av hva vi gir dem? Eller er det slik at vi har overtaket på dem i byttehandelen, slik at vi får alt som er godt av dem, og de gir ingenting fra oss?» Det man ser her er jo at man setter spørsmålstegn ved selve kjernen i religionen, ikke sant? Hva er poenget med dette her? Hvem er gudene? Hva slags forhold har vi til dem? Og dette kunne man altså diskutere. Dette var et fullt mulig ting å diskutere, og dette er et godt eksempel på det man kan kalle den greske rasjonaliteten i antikken. Og dette er noe som lever videre, det er ikke bare noe som er typisk for grekerne, man ser det egentlig gjennom hele antikken. Og jeg tok et lite eksempel fra helt mot slutten av antikken, nemlig det såkalte Milano-ediktet, som er det såkalte toleranse-ediktet, som gjør kristendommen da lovlig å praktisere, utstedt av keiserne Konstantin og Licinius i 313 etter Kristus. Der står det, i litt høytidelig språk: «Da vi har samtalt om alle ting som er til det beste for folket, har vi bestemt at av det som er viktig for mange mennesker, er det som har med ærefrykt for det guddommelige det aller viktigste. Vi vil gi kristne og alle andre frihet til å følge den religionen de ønsker, slik at hvilken guddom som nå enn er i himmelen, skal være vennlig og imøtekommende mot oss, og alle som er satt under vår høyhet.» Det er vel ganske nært det man kommer i en religiøs helgardering, tror jeg. Men det vitner akkurat om den samme litt sånn avstand og rasjonell tanke knyttet til religion. Dette er det også masse eksempler på i politiske forhold. Og her tar jeg bare ett eksempel, og det er det kanskje aller mest kjente eksempelet, og det er fra en forfatter som er tilsynelatende i hvert fall, ekstremt rasjonell, nemlig Tukidid, historieskriveren. Her er et lite utdrag fra da atenerne, under krigene mellom da Aten og Sparta på slutten av 400-tallet,
så beleirer atenerne Melos, øya Melos, i 417-16, og de vil tvinge Melen til å oppgi alliansen med spartanerne. De hadde tidligere vært alliert med atenerne. Og her sier atenerne: «Dere vet like godt som vi at menneskene bare regner med rettferdigheten når de som forhandler står likt i makt, mens de som har makt forlanger det de kan oppnå, og de svake går med på det.» Melerne sier litt spakere: «Også vi mener det er vanskelig å kjempe mot deres makt og skjebnen, dersom den ikke stiller seg fordelaktig for oss. Allikevel liter vi på at guddommen ikke vil la oss bli sviktet av skjebnen, da vi står som gudfryktige overfor urettferdige.» Atenerne slår sterkt tilbake og sier: «Vi tror ikke å stå dårligere enn dere når det gjelder velvilje hos gudene. Vi hverken krever eller gjør noe som står i strid med menneskenes oppfatning av guddommen, eller med menneskets ønsker i deres innbyrdes forhold. Vi formoder nemlig at gudene også vet sikkert at menneskene, på grunn av naturens tvang, hersker over dem som er svakere. Hverken er det vi som har innført denne lov, og heller ikke er vi de første som har benyttet oss av den.» Det er virkelig maktspråk, ikke sant? Ingen tvil her om hva som er, hva som styrer. Det er kun makt og fysisk makt. Og kanskje nesten like talende er ikke bare det som står her, men det er hvordan Tukidid avslutter hele boka og, skal vi si, hele denne episoden med melerne, for den er meget kort og lakonisk. Atenerne lot drepe alle de voksne melerne de fikk tak i, men solgte kvinner og barn som slaver. Så sendte de senere 500 kolonister dit, og sånn ender bok 5. Med andre ord, det er noe av den rasjonaliteten, og den så opplysningstiden hadde ikke helt feil, og det er noe vi skal møte flere ganger underveis i det jeg skal snakke om. Hva er det så som karakteriserer da denne perioden, denne historiske perioden, antikken, sånn rent politisk? Jo, først og fremst må man kunne si at dette er en periode hvor man har kollektiv av borgere som har et eller annet ansvar for styret av staten. Dette er en idé som går tvers igjennom hele den antikke perioden. Den er sterkere i noen perioder enn i andre, det er helt riktig nok, men den står der helt til det vi regner som antikkens slutt. Og det ser vi også i bildende kunst. Vi ser det i framstillingen rad på rad av borgere i Aten på Parthenonfrisen, særlig på nordsiden, fra 400-tallet, og vi ser det på den ene siden av det augusteiske fredsalteret i Roma, hvor også borgerne går framover. På andre siden er det ikke nok Augustus og familien hans som er, men her er det i hvert fall de romerske borgerne som trer fram. Og vi ser det til og med når Roma har blitt et keiserdømme, og hvor ikke lenger folkelige valg var så veldig viktig. Da ser vi det også at folket er der bestandig, de er bestandig med som et kollektiv, men det er veldig typisk da at de blir litt sånn, rasjonaliserer litt igjen. Han har sagt, det er så vanskelig å vise hele folket, ikke sant, på et relief. Så derfor så finner de ut at nei, det er like greit å operere med en personifikasjon for det romerske folket. En viril ung mann med overflødighetshorn, han symboliserer alle sammen. Så der har vi liksom på en måte idealet, ikke sant, om at hele kollektivet er med, selv om selvfølgelig keiseren, han er i litt sånn selskap med guder og sånn lenger fremme, så han er litt for seg selv, men folket er der, og det er med, altså det er kollektivet av borgerne som må være med for at man i det hele tatt skal liksom karakterisere det som antikken. Det jeg skal snakke om nå resten av tiden er jo da hvordan i all verden oppstod dette kollektive idealet. Hva er liksom forhistorien, så å si? Og da må vi gå tilbake til omtrent 1000 før Kristus. For i perioden mellom 1000 og 600 før Kristus så får vi nettopp skapelsen av dette kollektive idealet i statstankegangen. Og spørsmålet er da først og fremst, hva slags samfunn karakteriserte da Hellas på denne tiden? Ja, sånn rent ytre forhold så det nok ikke antageligvis så veldig forskjellig ut fra det som vi er glad for å tilbringe tiden i, ikke minst om sommeren. Antageligvis litt færre terrasser og litt mer skog, men ikke vesensforskjellig fra det landskapet vi er vant til å se på ferier. Men hvordan var det så med de mer menneskelige sporene ellers? Jo, først og fremst så dreier dette seg om små og enkle jordbrukssamfunn, karakterisert av de samme dyrene som i dag, nemlig geiter og sauer, og i noe annen grad noe annet kveg, eller selvfølgelig av åkerbruk. Men det er enkle, lokale, små jordbrukssamfunn vi snakker om i denne tidlige perioden etter årtusen. Få mennesker, små samfunn,
og små hus, får vi vel si. Stort sett liksom av den typen her. Soltørket leire, stråtak, veldig enkle saker. Så enkle at arkeologene ofte til og med kan ha problemer med å finne dem. Og når man finner dem, så er det ikke så veldig mye å finne faktisk heller. Dette er nå den ene siden av saken, men det som også er en viktig side her, er at omtrent ja, mellom 1100 og 1000 før Kristus, så innføres det nye metallet, nemlig jern. Med andre ord, jernalderen begynner. Og dette er jo selvfølgelig en viktig begivenhet som sådan. Det gjorde det mulig å lage bedre redskap, for eksempel til å pløye jorda med, også til å drive med krig, selvfølgelig. Men det er en viktig nyvinning i denne perioden. Vi ser at rundt 800 så begynner plutselig antall bosetninger og graver å stige ganske kraftig antall. Og det kan vi for eksempel se på et kart over Aten, så ser vi massevis av prikker først og fremst. Men hvis man sammenligner det med det som var før 800, ja, så ser dere at det er veldig mange flere prikker etter 800, ikke sant? Det er langt flere bosetninger, det er mange flere graver, folk sprer seg utover i et langt større område. Dette har nok først og fremst sammenheng antageligvis med større vekt på åkerbruk, det vil si man produserer mer korn, som gjør det mulig å fø flere folk. Så dette med befolkningsvekst er en viktig faktor. En annen viktig sak som skjer omtrent samtidig, det er at grekerne begynner å reise ut. De begynner å kolonisere rundt omkring i Middelhavsområdet, og det skjer nettopp også det etter 800. Det kan dels ha bakgrunn i nettopp befolkningspress, altså at det begynner å gå tomt for god jord, ikke sant, i Hellas. Men det kan selvfølgelig også ha vært en stor grad av eventyrlyst, eller det kan ha vært handel med metaller. I alle tilfeller så ser vi at grekerne etter 800 etter hvert sprer seg ut over kyststrekningene, både langs Svartehavet, Syditalia, Sicilia og helt bort i Spania, og faktisk også noen få steder i Nord-Afrika. På denne måten så blir etter hvert enkelte områder veldig skal vi si, grekifisert, sånn som Syditalia og Sicilia for eksempel, blir jo først og fremst greske områder. Men egentlig, mer eller mindre rundt hele Middelhavsområdet, så er det altså greske kolonier. Det er som Platon sier, at vi sitter som frosker rundt en dam. Hvordan var så disse tidlige samfunnene da organisert? Ja, hvis vi først går til arkeologien, så får vi noe inntrykk. Vi har sett at de aller fleste husene er usedvanlig små og enkle, men det er noen unntak. For ikke så veldig mange ti år siden så grov engelske arkeologer ut det huset her i rekonstruksjon, og det ligger på øya Evia, et sted som heter Lefkandi, litt nord for Aten. Og det er et usedvanlig digert hus til å være i denne perioden. Og det er altså fra rundt 950 før Kristus. Det er 50 ganger 14 meter omtrent, dette huset her. Og det har små støtter langs med siden, som noen av de litt mer fantasifulle arkeologene mener er en forløper for sånn som søylene blir på senere templer, for eksempel. Det er meget mulig, men i hvert fall så er det et flott stort hus. Og vi vet faktisk ikke så veldig mye om hva det egentlig ble bygd for å huse. Altså, man forventer seg gjerne at et hus da skal ha vært i bruk som bolighus, eller som en banketthall, eller altså festhall av en eller annen art. Det vet vi faktisk ikke så veldig mye om, fordi ganske kort tid etter at det ble bygget, så ble det lagt ned en grav inne i huset. Og i den graven så fant man en kremert mann i en krukke, og en kvinne som var begravet på normalt vis, mannen med våpen ved siden og kvinnen med flotte smykker. Og som ikke det var nok, så hadde man også en grøft ved siden av. Og hva fant man der? Jo, man fant fire hester som har blitt offret. Med andre ord, her snakker vi om litt spesielle folk. Altså ikke bare har de flotte våpen og flotte smykker, og man tar liv av fire hester, som altså er et luksusdyr av en annen verden i hele antikken, når de dør. Så dette må ha vært virkelig, dette må ha vært høvdingen på stedet, eller et eller annet sånt. Det er vanskelig å forklare det ellers, hvis det ikke var noe sånt. Så med andre ord, allerede så tidlig som dette her, selv om husene var små og folkene var få, så var det allerede noen som skilte seg ut ganske kraftig. Det fantes høvdinger i dette samfunnet, tidlig samfunnet. For å få vite noe mer, så må vi gå litt lenger frem i tid. Og da må vi gå til det første vi har av skriftlige kilder. Og hva er nå det?
Jo, for det første så må jeg jo si det at skriften blir gjenoppdaget, får jeg vel si. Jeg skal komme til akkurat hva jeg mener med det med gjenoppdaging om litt grann. Den blir gjenoppdaget på 700-tallet. De første innskriftene vi har, de på keramikk, sånn som denne her, som kalles gjerne Nestors kopp, en eller annen gang mellom 750 og 700, og den har en innskrift hvor det står som følger, jeg orket ikke å oversette den, det litt vanskelig, for den jo også på meter, så det litt vanskelig, men det i hvert fall, på engelsk oversettelsen, Nestor's cup am I am, mener jeg, good to drink from, whoever drinks this cup empty, straight away the desire of beautiful crowned Aphrodite will cease. Med andre ord, en for litt et drikkevers som rundt her, typisk nok for så vidt, skrevet, her begynner Nestor, så det skrevet altså fra høyre til venstre. I begynnelsen på gresk språk så klarte man ikke helt å bestemme seg om man skulle begynne fra høyre eller venstre. Så noen ganger begynner man fra høyre, andre ganger begynner man fra venstre, noen ganger begge deler egentlig, før man da ble enig om at man skulle begynne fra venstre. Dette de første tingene vi har, men meget raskt så kommer andre ting til, og det Iliaden og Odysseen. Som de fleste i hvert fall vil datere til rundt 700, kanskje Iliaden litt før Odysseen, det litt omdiskutert dette her. Og dette jo som kjent diktverk på vers, Iliaden om krigen ved Troja, Odysseen om Odysseus vandringer etter krigen ved Troja hjem til Ithaka. Det helt klart, eller det ble i hvert fall ganske klart for en 50-60 år siden, at dette her muntlig diktning. Altså det diktning som har gått i arv, generasjon etter generasjon, før det har blitt nedskrevet. Og det dreier seg om fortidens helter i gode gamle dager. Man har derfor lenge visst at Iliaden og Odysseen, siden det muntlig diktning, så har de mange kronologiske lag av informasjon. Altså rett og slett, de har gått igjennom lang tid, og det elementer der som hører hjemme igjen langt tilbake i tid, og det elementer som hører til rundt 700 eller på 700-tallet. Det for eksempel en del rare ting, altså forfatteren Homer, eller hva han nå egentlig het, har fått med seg, for eksempel, at, at man i tidlig tid hadde stridsvogner. Men man har ikke skjønt hvorfor, hvordan de virker, for de brukes bare som en taxi fra, altså fra teltet, ikke sant, og til slagmarken, der hopper de av. Det var ikke slik stridsvogner ble brukt. Men det har ikke forfatteren fått med seg, fordi stridsvognene rett og slett ikke var i bruk rundt 700. Så med andre ord, det helt klart forskjellige kronologiske lag av informasjon i disse her, og det selvfølgelig noe av en utfordring for en historiker. Hvordan skal man vite når de forskjellige lagene fra? De fleste mener vel nå at mye av informasjonen fra nettopp 700-tallet, altså den tiden de blitt skrevet ned på, men at det noen viktige elementer fra tidligere. Og dette jo et verk som har hatt stor virkning selvfølgelig i ettertid, i all ettertid, til og med til slik at Brad Pitt kan spille Achilles, som kjent. En viktig bakgrunn for disse diktene minnet om de gode gamle dagene. Og der kommer jeg tilbake til det jeg sa om at skriften blir gjenoppdaget, fordi det hadde jo faktisk eksistert skrift i Hellas før, nemlig i bronsealder. I perioden mellom 2000 og 1200 før Kristus så vokste det fram en viktig bronsealderkultur i Hellas som brått forsvinner etter 1200 og etterlater seg egentlig ikke så mye annet enn ruinene etter den. Men ruinene må ha vært viktig. Vi vet ikke hvordan folk på 700-tallet så på disse ruinene, men vi vet hvordan en gresktalende romer i det andre århundret etter Kristus så på disse ruinene, for han var og så på dem i Hellas, nemlig Pausanias. Og han sier i bok 2, og det han i Mykene, så sier han "There still remain, however, parts of the city wall, including the gate upon which stands lions. These two are said to be the work of Cyclopes, who made for Proetus the wall at Tiryns." Og dette muren i Tiryns. "In the ruins of Mycenae is a fountain called Persei. There are also underground chambers of Atreus and his children in which were stored their treasures. There is the grave of Atreus, along with the graves of such as returned with Agamemnon from Troy." Med andre ord, disse bygningene som vi ser her, de har vært framme, de har vært synlige, og de har vært inspirasjon.
Og selvfølgelig når folk med enkel teknologi, enkle hus, små samfunn, altså 900, 800, 700-tallet, så disse tingene, så måtte vi jo forstå at dette var jo bygget av noen vanvittig store mennesker, eller folk som var helt annerledes enn oss, de som levde i gullalderen, der hvor det var nær kontakt mellom guder og mennesker. Og det akkurat dette som jo faktisk noe av inspirasjonen til Iliaden og Odysseen. Og bare for å ta med, så mener man jo en rekonstruksjon av denne porten i det såkalte Atreus skattkammer, altså egentlig en grav, har sett ut. Hvis vi da går til Homer, hva slags stat eller statstype finner vi da hos han? Ja, først og fremst så er det jo konger, som alle vet, eller kanskje vi heller skal kalle dem høvdinger, for konger virker liksom så institusjonalisert og så, han har sagt, moderne på mange måter. Store høvdinger, hvert sitt område som de hersket over, og det ser ut som Agamemnon i Mykene har vært en eller annen form for sånn primus inter pares, en første blant likemenn. Og da må vi jo selvfølgelig ta med masken, selv om den ikke stemmer helt kronologisk med det Agamemnon egentlig skulle være, så er det jo fristende å ta med Schliemanns funn av dødsmasken, den som han i 1876 telegraferte til den greske kongen og sa at i dag har jeg skuet inn i Agamemnons øyne. I Iliaden, i Østbys fantastiske oversettelse, så leser vi følgende. Men da de så hadde stillet sin lyst til mat og til drikke, tok som den første iblant dem den grånende Nestor til ordet, han hvis forstandig råd også før hadde vært det beste. Vennlig til sinns mot dem alle tok gubben til ordet og melte. Atrevs herlige sønn, stor mektige drott Agamemnon, ene til deg vil jeg tale fra først og sist tid du troner, høyt som drott over tallrike menn og allfader ga deg sceptre og herskerens lovlig rett til å byde og råde. Først og fremst må du både tale og lytte til andre. Du må jo sette i verk hva der ligger en annen på hjertet. Med andre ord, Agamemnon er den som har styringen, men han har et råd av andre høvdinger rundt seg. Så det er ikke noe fullstendig, skal vi si, fullstendig herskende kongedømme. Ikke bare høvdinger, dette her, det er jo andre med, selvfølgelig, men vi hører jo mest om de andre stormennene, de som ikke akkurat direkte er kong eller høvding, men som i hvert fall er nær kongen eller høvdingen. Og det kan hende at det kanskje er en noe mer kompleks struktur i Odysseen, som altså kanskje er noen ti år senere nedskrevet. Det er mulighet for eksempel at det kan finnes noen referanser til et råd, og ikke bare høvdinger i Odysseen. Og noen scener fra Odysseen må vi også ta med oss selvfølgelig. Kjente motivet med sirenene, og her da han kommer hjem og blir gjenkjent av sin gamle amme. Den første, nei det er ikke helt riktig, det er ikke den første som kjenner han igjen, det er jo Bikkja som kjenner han igjen først egentlig, Argos, som straks umiddelbar etter å ha logret litt, så stryker han med, men ammen kjenner han igjen. Hva står så om sånne ting i Odysseen? Jo, for eksempel i 8. sang så står det følgende. Kom nu, fajakiske drotter, de første i råd og på tinget. Skynd jer til møte på torvet og hør på den fremmede høvding, han som er kommet for nyss til en vise Alkino hos kongsgård. Her kan man jo faktisk tro at det er litt sånn ansatser til at det begynner å bli et råd, ikke sant? Kanskje til og med noe som kan minne om en folkeforsamling, selv om vi ikke er helt akkurat der ennå. Dette med, altså, høvdinger, som sagt, de hersker over et visst område. De har venner som også er ganske rike og anselige rundt seg. Men hvordan kjenner man identitet? Altså, hva er det som binder dem sammen ved siden av troskap da, til en form for høvding? Jo, da må vi særlig inn på religionens område. På dette som jeg viste allerede her tidligere, i Lefkandi, så er denne bygningen, som vi ser, den ble altså brukt til gravlegging, og når den har vært brukt til gravlegging, så reiser man umiddelbart en diger gravhaug over hele bygningen, altså den blir rett og slett begravet av en gravhaug. Men hva skjer så? Jo, man begynner å anlegge graver rett utenfor. Altså folk vil gravlegges i nærheten av denne bygningen hvor disse gravene befinner seg. Og da begynner vi å snakke om noe som minner om religion. Kan det for eksempel ha vært slik at disse her inne som var gravlagt ble oppfattet som helter? Altså en eller annen, ikke guder for så vidt, men noe som var litt sånn mellomstadie, ikke sant? Mellom guder og helter. Ja, det er meget mulig, for vi har faktisk en del offringer ved tidligere graver, også andre steder. Og dette er jo et sånn tidlig eksempel på
på en eller annen form for religionsutfoldelse. Men det som vi først og fremst tenker på når vi snakker om religion hos grekerne, det er jo offringer. Og bildet her er fra langt senere tid, men det viser allikevel de sentrale tingene i en gresk offring. Man går i prosesjon, man har med seg et dyr, i dette tilfellet en sau, man foretar et foroffer med vin her ved alteret, og så skal man siden delge denne her i huet, skjære over strupen på den og la blodet flomme over alteret. Når det er gjort, så har man gjort selve offringen, og da kommer det festlig av den her, for da kan man nemlig gi guden kun beina og fettet, og så spiser man resten selv i et bankett etterpå. Den greske religionen er veldig praktisk, jordnær og her og nå orientert. Enhver offring er en god anledning til en god fest. Og med andre ord så bidrar også selve disse sentrale kulthandlingene til å skape et samhold mellom de som deltar i den. Og dette ser vi flere og flere eksempler på når vi kommer etter 800. Da begynner nemlig helligdommene å vokse fram i Hellas. Møtesteder for folk innenfor et visst område, i dette tilfellet et av de tidligste vi kjenner til, Hera-helligdommen ved Argos på Peloponnes, hvor man meget tidlig fra 900-tallet begynte å offre, møtes, hadde banketter etterpå, og det var ikke folk som bodde akkurat her, de bodde faktisk på andre siden av sletten, men de gikk antageligvis i prosesjon fra byen Argos på denne siden over sletten for å markere at dette var deres land, for så å offre til sin fremste guddom, Hera. På denne måten så blir religionen en identitetsskaper, og den binder folk til den jorda de bor på. Og etter hvert utover, ikke minst på 600-tallet, ja, så begynner de første templene å vokse fram. Men templene er egentlig sekundære. Det som er primært er at det er et alter hvor man kan foreta offringen, der hvor guden er til stede. Tempelet er egentlig kun gudens bolig, der guden sitter og ser på at man offrer til han eller henne. Så med andre ord, religionen skaper helt klart en identitet som binder folk sammen. Som sagt, etter 800 så får vi en kraftig vekst i antall bosetninger og graver, her igjen eksemplifisert da, av Aten. Og hva skjer så når man begynner å ekspandere sånn i alle retninger? Jo, før eller siden, ikke sant, så møter man plutselig på, ute her sånn, så møter man på noen som ikke er ens egne folk. Ikke sant? De kommer fra andre siden av fjellet, for å si det på den måten, og har ekspandert i akkurat samme retningen. Med andre ord, med denne veksten, på et eller annet tidspunkt, ja, så får man konflikter. Og de kommer nettopp på grunn av konflikter over jord, over jordbruksressurser. Og hva gjør man da? Jo, da må man selvfølgelig organisere seg på et eller annet vis. Folk skal ikke få ta ifra oss jorda vår, derfor så må vi organisere oss. Og det er da vi får nyvinningen innenfor militæret. Og det kaller vi gjerne hoplitreformen, for greske tungbevepnede fotsoldater ble kalt hopliter. Og det var karakterisert ved et stort, rundt skjold, leggskinn, brystpanser, lang lanse, et sverd til nærkamp, og selvfølgelig gjerne en hjelm. Og poenget med hele dette her, her er et nytt bilde, her er den på marsj ut, eller hjemmefra, antageligvis med sine store karakteristiske skjold. Og hele poenget med det er at man slår side ved side, slik at det store runde skjoldet, det dekker også over litt av nabomannen. Med andre ord, det er en typisk kollektiv strategi dette her. Man må holde linjen. Hvis det er en som plutselig snur og flykter, ja, da blir det et åpent hull, ikke sant? Og man blir ikke beskyttet mot motstanderens lanse lenger, og da er det krise, og da går det utfor bakke. Dette her er faktisk antageligvis noe av vår første avbildning av hele denne nye militære reformen som kommer. Den er såkalte Kijivasen, som ble produsert i Korint omtrent rundt 650, og den viser akkurat denne taktikken som skulle bli så typisk i senere gresk historie. Det som er poenget her er at man altså for å beskytte territorier, ja, så må man ty til en eller annen form for kollektiv militærstrategi, hvis ikke så har man rett og slett ikke styrke til å stå imot motstanderen. Så ekspansjonen i bosetninger, ekspansjonen i territoriene, det henger direkte sammen med en ny militærstrategi. Og dette med å slå skulder ved skulder er et svært viktig faktor i utviklingen av det greske kollektive idealet. Dette ser vi faktisk også av skriftlige kilder, men det er skrevet mye senere. Hvis vi går til Aristoteles' Politikken, for eksempel,
så skriver han, og dette er jo på 300-tallet, så det er jo lenge, lenge etter det vi egentlig snakker om her. Det er jo omtrent som vi skulle være øyenvitner til Christian Quarts besøk i Kristiania, ikke sant? Men allikevel, han kan jo ha noe rett i selve gangen i utviklingen. Han er i hvert fall mye nærmere utviklingen enn det vi er. Han sier i politikken, den første form for forfatning som kom etter kongedømmet i gammel tid, var den der soldatene var borgere. Først bestod borgerne bare av riddere. Militær styrke og overlegenhet var da forbeholdt de som hadde hest. Fotsoldater er ubrukelige uten et taktisk system, og siden erfaring og regler for et slikt system ikke eksisterte i gamle dager, lå den militære styrken i kavalleriet. Men da statene begynte å bli større, og fotsoldatene begynte å bli viktigere, ble også flere inkludert blant borgerne. Av denne grunn ga man navnet demokrati til det vi nå regner som en nærmest normal stat. Men strengt tatt var disse gamle statene egentlig en form for aristokrati eller monarki, for siden befolkningen fortsatt var liten, hadde ikke disse statene noen stor mellomklasse, og folket, som enda var fåtaler, var mer tilbøyelig til å akseptere og bli styrt av de som var på toppen. Altså det Aristoteles her egentlig sier er jo det at dette med militærtaktikken, den blir gradvis, ikke sant, utvidet til flere og flere folk. Til å begynne med er det relativt få, de som har råd til utrustningen og til å stille, ikke sant? Først de som har hest, siden de som har råd til å stille med den dyreste våpen og så videre. Men etter hvert så blir det så mange at de faktisk får en stor betydning også for dannelsen av et kollektivt statsideal. Hvis vi skal ta et eksempel på en slik statsdannelse, eller forsøke å se da på hvordan dette kunne foregå, ja, så er det for meg i hvert fall veldig nærliggende å bruke Tegea på Peloponnes. Jeg har jobbet her selv, og gravd og ditt og datt i 20 år omtrent, så det er veldig nærliggende å ta opp det. Det er ingen sted i Hellas hvor norske arkeologer har jobbet like lenge som akkurat i Tegea. Og Tegea, altså omtrent midt på Peloponnes, der det ligger på en slette, og det er to antikke byer på denne sletta, Mantineia i nord, som behersket et territorium som er mer eller mindre denne delen av sletta, og så var det Tegea i syd, som lå her, og som hadde mer eller mindre denne delen av sletta som sitt territorium. Og de var selvfølgelig bestandig fiender, veldig typisk for greske bystater, naboer krangler bestandig. Utgangspunktet for noen form for statsdannelse i Tegea, det var en helligdom. Det er ganske åpenbart. Det er der vi kan følge historien lengst tilbake. Vi vet at på et sted som heter, eller landsbyen heter i dag Alea, så var det kultaktivitet allerede fra 900-tallet før Kristus. Men de første bygningene, vet vi nå, var av senere dato. Tempelet, som man ser resten av her, og det meste av det man ser på dette ballongfotografiet, er atskillig senere, det er fra 300-tallet. Men det er et stort steintempel, rester av det inni her, det ser de to radene, som er fra omkring 600 før Kristus. Og da nordmenn, under ledelse av Erik Østby, grov inne i dette tempelet på begynnelsen av 90-tallet, så fikk man ganske overraskende resultater, for inne blant disse fundamentene, innimellom her, ja, så fant man minst to tidlige bygninger, som minner egentlig ganske mye om denne bygningen jeg viste på Lef Kandi, altså enkle, smale, lange bygninger, avsluttet i en halvsirkel, eller en apsis, som vi ofte sier. To stykker, og begge to antageligvis fra 700-tallet før Kristus. Dette er veldig enkle strukturer, og de kan utmerket godt ha vært bygd av en eller annen slektsgruppering, eller en eller annen klan, eller et eller annet sånt noe. Det er ikke noen store bygninger, men det var helt klart religiøse bygninger, for vi finner gaver til guddommen, sånn som denne lille, dette lille rådyret i bronse, for eksempel, som ble gitt der en gang på 700-tallet, og som helt klart viser at dette er forløpere til det senere tempelet. Men det er likevel et kjempehopp fra disse små sakene her i soltøyka, leire og stråtak til dette store steintempelet. Dette må ha krevet enorme ressurser, og det må også ha krevet kontroll over marmorbruddene som lå en 3-4 kilometer unna. Med andre ord, det skjer et eller annet med staten i Tegea mellom byggingen av disse enkle templene og dette store steintempelet rundt 600. Det er kort og godt statsdannelsen som vi aner gjennom dette her. Tegea blir en stat som kan mobilisere større ressurser og bygge et større tempel for Athena Alea. Men hvorfor skjer dette akkurat da?
Jo, da kommer de skriftlige kildene våre til hjelp. Ja, tempelet, disse tidlige tempelene, man har sett omtrent noe sånt ut. Enkle modeller som dette her er kjent fra flere helligdommer, altså små terrakotta-modeller. Men hvorfor skjer dette her rundt 600? Jo, fra skriftlige kilder vet vi at Sparta, datidens sterkeste militærmakt, prøvde på slutten av 600, eller tidlig 500-tall, så forsøkte de å ta Tegea, var interessert i å ekspandere nordover. Og vi vet ikke noe særlig detalj om disse kampene, men vi vet en viktig ting, og det var at spartanerne mislyktes. Tegea vant over dem i kamp, og for at de skulle vinne over spartanerne i kamp, som var datidens militære supermakt, ja, så må tegeatene ha demonstrert. De må ha hatt et stort samhold, de har hatt masse soldater, de må kort og godt ha klart å danne en stat. Og det er antageligvis nettopp aggresjonen, spartanernes aggresjon, som gjør at de kommer dit hen, altså at de skaper en stat. Og så senere, så får man noe helt andre ting. Da får man etter hvert også en by som vokser fram, men den eksisterte ikke i utgangspunktet. Det var antageligvis bare små landsbyer, men det blir altså en ordentlig by, med en ordentlig byplan etter hvert, men da snakker vi om midten av 500-tallet, altså betydelig mye senere. Dette er altså en måte å se på en type statsdannelse i Hellas, nemlig Tegea. Og det finnes mange forskjellige varianter av dette her, mer lik eller mer forskjellig, han har sagt, forskjellige varianter for statsdannelse. Men fra 600-tallet av, og nå nærmer jeg meg slutten, så kan vi i hvert fall si at vi har en rekke små stater, type Tegea, type Aten, type Sparta i Hellas. De er spredt over et stort område, mange på øyene, en god del på fastlandet, særlig på den delen som vender østover, men liten grad i innlandet og heller ikke noe særlig her på vestsiden av Hellas. Der kjenner vi få bystater. Så med andre ord, de aller fleste er i den østlige delen av dagens Hellas. Det er masse rare ting med dette her. Jeg mener, hvorfor i all verden dukker det opp hele tre bystater på øya Rhodos nedi her, mens for eksempel en like stor øy, nemlig Naxos, midt i her sånn, den er bare én. Ja, det vet vi ikke. Altså, det er lokale variasjoner hvorfor noen plutselig liksom grupperer seg sammen i veldig små bystater, og andre steder så grupperer de seg sammen i en stor en. Det vet vi ikke. Men det som i hvert fall karakteriserer dette her, er altså at det er en lokal identitet, som oftest er knyttet til en eller annen form for religion, en guddom, eller en myte, eller alle disse tingene samtidig. At det er en definert borgergruppe, altså en gruppe folk som har gått sammen om å danne en stat, men ofte ser det ut som denne definisjonen har vært relativt løs før ca. 500, det er da man begynner å liksom virkelig gjøre dette her veldig fast og klart definert. Og vi ser også at det er nær sammenheng mellom militær deltakelse og politiske rettigheter. Og dette her peker jo fram mot slik som da gresk historie blir i ettertid, og som jeg skal behandle senere, de to neste gangene, både om Aten om to uker, og Sparta gangen etter der, og hvor vi skal se på hvordan disse tingene fungerer. Hvordan organer som folkeforsamling, råd, embedsmenn, hvordan fungerer dette her i et hele. Og neste gang så skal vi som sagt gå til den fremste representanten av dem alle, og dette bildet ble faktisk tatt denne uka, så det er bare for å bringe dem litt nærmere oss med snø og alt mulig sånn. Og vi skal se på hvordan Aten utviklet seg og til å bli demokratiets laboratorium. Og da takker jeg for denne gangen.